En brosjyre kan være veldig lurt. Enten så kan man lage den selv på skolen, man kan lage den i et samarbeid med foreldre, elevene kan være med, eller man kan ta kontakt med noen som er flink på mediet. Og med utgangspunkt i et kart så kan du markere av hvor hen der er ulike arenaer, ulike grønne lunger, ulike naturområder. Og gjerne ta med noen bilder. Og en slik brosjyre kan være greit å dele ut til lærerne, slik at lærerne på en skole kan diskutere litt hvilke områder bruker vi på ulike klassetrinn og ulike fag. Og en brosjyre over områdene kan også sendes med hjem til elevene, og da blir det en type omvendt undervisning. Da kan læreren for eksempel si at sammen med foreldrene også skal dere se over brosjyren, dere skal se på bildene, dere skal se på kartet, og dere kan gjerne også søke på nettet mer og finne ut om områdene. Og da er elevene forberedt, og så kan lærerne da komme på skolen jobbe med utgangspunkt i den kunnskapen som elevene har tilegnet seg hjemme på forhånd. Og så kan man da gå ut og ha en uteopplevelse, så man kan legge til rette for et etterarbeid i ettertid. I Øfsundparkene så har vi i tillegg til å ha laget en brosjyre, så har vi også laget en app. Og det er en gratis app som heter Øfsundparkene. Og den kan du laste ned på mobilen, og så kan man gå inn da og søke opp de forskjellige områdene og finne veien til de fra skolen. Og da kan man også gå inn og se bilder fra områdene. Man kan gå inn og finne ut hvilke aktiviteter kan du bedrive. Og på appen så kan du også finne ut om det er plassert for eksempel benker og bord, om det er bålplass, eller om det er muligheter for å klatre eller andre aktiviteter.